så jeg hørte noe jubel der borte, altså. Når de sto på, når Thomas og de sto og putta på det sjette, gjør det ikke da? Kan det være det her, da? Ja, det kan det være. Gå igjen, da! Ja, der har vi gutten vår igjen, vet du! Her har vi dette! Smæra på plass! Å, søten Osen! Men kom den! Vi hørte et brøl, men tenkte jo ikke på at det var Viktor! Men det det jo! Åh, så stas! Åh! Nå, det gjør han, ser ikke den god ut, da! Kom igjen, da! Kom igjen, da! Kom igjen, da! Gå I, da! Ja! Du har det den, alle tre! Warner! Yes! Vilmon, for en stjerne! Vi sitter bare og drømmer om en par, vet du. Han vil jo helt annerledes. Han jo en annen verden. Vi leder. High five. Der vi. Øverst på lista. Sjekk denne da. Tre bølger på rad. Så den der. Best på nærspill også. Vi begynner å blåse banen, og så dropper den I. Guttungen. Every day is Hovland day. Ja. Thanks for watching the PGA Tour on YouTube. Watch another video right here.